Nå begynner det virkelig å dra seg til mot jul. Jeg for min del, jeg nesten i voks. Nå har jeg tenkt jeg skal ta meg en runde. Jeg vet at det hektisk hele tiden her. Men jeg har veldig lyst på så på juleforberedelser her i Trysil, om de på stell. Hallo, karer! Hallo! Hallo. Her alt på stell til julesiden. Ja, ja, men. Det meget bra. Her det klart. Men du da, Jonsma, du har vært ganske snill hele året, det de rykten jeg hørte i hvert fall. Ja. Så jeg tenkte, har du noen spesielle julegaveønsker i år? Ja, jeg har i alle fall lett. Ja vel. Og det flere deler ifra Poma. Flere deler ifra Poma, ja. Ja, altså at vi får dem litt fortere. Akkurat. Det kan du ordne, vet du. Du det, er rask på atta. Det kan jeg ordne. Får jeg doningen klar, jeg, så skal jeg ordne det. Ja, det skal vi ordne. Jeg står her og tenker litt. Ja, da folk begynner å ønske seg stolheisdeler ifra Poma, så sier jeg på det som relativt vanskelig å oppfylle. Nei, men, er det ikke skipatruljen? Ja. Hei, hei. Det er gatt i rute åt julen. Ja, det er vi. Nissen kan hjelpe han, vet du. Morgen, Nissefar! Morgen, morgen. Du, jeg har vært på ski i dag. Ja. Altså, de glir så dårlig. Ser du det? Tror du kan hjelpe meg med det? Vi sliper med åksem, så blir bra fart på skia dine. Det høres bra ut. Og noen sitter nissen med sin julegrøt. Så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han er så glad. For julegrøten vil han gjerne ha. Det finnes masse bra bakker rundt omkring. Men parken i Trysil, det er i alle fall min favoritt. God jul! Men rundt omkring står alle de små råter, og de skotter, og de skotter. De vil så gjerne ha litt julegodter, og de danser, danser rundt i ring, ring, ring.